God morgen, Mahmoud Farahmand fra Høyre. God morgen. I Nettavisen forrige uke så skrev du: økt offentlig pengebruk bidrar til høy inflasjon og økte renter. Det vil ramme deg hardt. På hvilken måte mener du at folk flest rammes av at de bruker for mye oljepenger i Norge? Økte offentlige utgifter bidrar til økte renter. Det er noe som sentralbanken også påpeker i sine pengepolitiske rapporter. Og så er det jo slik at når vi ser på den generelle økonomiske situasjonen i Norge, så ser vi at en av bidragsytterne er offentlig pengebruk som ikke er målrettet og ikke gir effekt. Og så har man så skille mellom, for jeg tror min motdebattant her vil komme noen poenger her som vi får debatteres underveis, men offentlig pengebruk til å, som er effektivt, er fornuftig. Men i Norge så har vi altså et usedvanlig stort statsbudsjett som er fullt mulig å redusere uten å redusere velferden for folk flest. Hvis dette er et problem, som du sier, at vi bruker for mye penger, hvorfor bruker Høyre nesten like mye penger i sitt alternative budsjett? I våre alternative budsjetter så har vi jo redusert offentlig pengebruk, samtidig som vi har klart å redusere skattene for barnefamilier og øke barnetrygda for dem. Samtidig som vi har klart å også øke andel mennesker som får mulighet til gratis kjernetid i barnehagen. Så denne typen prioritering har vi gjort, og over tid så har vi også vist en evne og vilje til å kunne redusere offentlig pengebruk. I løpet av de 8 årene Erna Solberg regjerte, var statsminister, så brukte vi mindre oljepenger enn denne regjeringen har gjort i løpet av sin periode. For å komme inn med faktaboksen da, at regjeringen vil bruke 418 oljemilliarder, dere går ned 10 milliarder i deres alternativ. Leder i Rødt, Marie Sneve Martinussen, du svarte på dette innlegget og mener det er Høyres forslag om å bruke mindre penger som vil ramme folk flest på hvilken måte? Altså, denne fortellingen har jo vært Høyre sitt sirkustriks de to siste årene, mens folk flest har lidd under en veldig alvorlig inflasjonskrise, så har Høyre prøvd å si at grunnen til det er at vi har sterk velferd i Norge. Og Høyre er veldig glad å snakke om pengebruk, men vi må huske at de her pengene blir jo ikke levert inn og brent opp, de brukes jo faktisk på velferden vår. Det snakker om sykehusene, tryggheten og også ytelsene til dem som har aller minst. Og vi i Rødt, vi har jo kritisert regjeringen for å gjøre for lite for å påvirke økonomien til folk, at for eksempel ytelsene til dem som har aller minst burde vært økt enda mer. Og det er jo klart at Høyre har alltid ment at man skal kutte i offentlig velferd, og så har de funnet seg enda en ny unnskyldning for å gjøre det. Det er sånn at all pengebruk, uansett hvem som bruker dem, vil isolert sett øke presset i norsk økonomi. Men det er jo ikke et argument mot å styrke offentlig velferd, og det Høyre gjør i praksis er jo virkelig ganske marginalt da, i forhold til det oljepengebruket de faktisk har i Norge. Og hvis vi hører på både Finansdepartementet, SSB, men også det her rådgivende utvalget for finanspolitikk, så sier de jo at sammenhengen mellom offentlig pengebruk og renta har vært overdrevent i norsk debatt, og det mener Høyre har bidratt klart til. Farahmand. For å svare på dette, altså, her setter altså Rødt en klart likhetstegn mellom å redusere offentlig pengebruk og redusere offentlig velferd. Det virker som Rødt helt oppriktig mener den eneste velferden folk har, er det offentlige gir de. Det er veldig underlig. Det å ha frie midler, altså det å ha disponibel inntekt som det heter, det er også en velferdig. Og det tar Rødt helt for gitt. Og igjen, Rødt tilligger oss en del meninger som vi ikke har. Altså, det er fullt mulig å redusere antall offentlige ansatte uten å redusere velferden. 9 av 10 nye jobber som er skapt i Norge de siste årene er skapt i offentlig sektor. Er det virkelig som vi trenger flere offentlige ansatte? Eller kan vi bruke de pengene på en mer effektiv måte for å sørge for at folk får høyere disponibel inntekt og velferdsstaten opprettes? Og igjen, det er ingen uenighet blant norske politikere at de skal ha et sterkt velferdsstat, men folk må også ha muligheten til å velge. Blant annet så ser vi at for eksempel denne regjeringens politikk har ført til at helsekøene har økt, til tross for økt pengebruk. Det er velferd i å få beholde mer av lønnen av deg selv og Stemme Martinussen. Det er helt enig i det der. Derfor Rødt foreslår å kutte i skattene for dem som har minst, men hele poenget med forskjellen på privat og offentlig velferd er jo at hvis du må betaler for helseforsikringene dine selv, så det er ganske stor forskjell på om du har 1 million i lønn, sånn som vi stortingsrepresentanter, eller om du har 350 000 inntekt, sånn som folk i lavtlønte yrker har. Og det man gjør med Høyre sin politikk er jo at man sier at vi kan bruke mindre i fellesskap, så har folk
flest mer igjen selv, men da er det jo da djevelen i detaljene som er at de som har mest vil jo også da ha størst muligheter. Og for eksempel Rødt sitt forslag om å ha en tannhelsereform, så er det jo ikke noe sånn at tannlegene i dag som blir betalt av de private, at de måtte skape mindre inflasjon enn om de samme tannlegene var finansiert på samme måte som våre fastleger er finansiert på. Farman. Altså, det vi har gjort i våre alternative budsjetter, det er det Rødt ikke forholdt seg til. Altså, vi har redusert skattene på barnefamiliene, vi har økt barnetrygda, det har økt deres disponible inntekt, det har vi gjort i våre alternative budsjetter. Samtidig så tror jeg ikke Rødt helt forstår forskjellen på offentlig ansatte og offentlig velferd. Det er to forskjellige ting. Antall ansatte i det offentlige kan ikke fortsette å øke. Det har en annen komponent som er at da går det på bekostning av privat næringsliv tilgang til kompetent arbeidskraft. Så disse tingene her hopper Rødt bok over og begynner å plutselig snakke om velferdskutt. Det er ingen som har tatt ordet for det. Det vi har sagt er å redusere offentlige utgifter, og det er fullt mulig å gjøre uten å redusere velferd. Ok, tusen takk Mahmoud Farman og Marie Sneve Martinussen her i studio. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.